Hei sånn! Jeg sitter her med et par luftavfuktere, et par byggtørkere fra Arida. Dette er Arida Storm-serien. Det er en serie med store kompressorbaserte luftavfuktere fra Arida. Dette er luftavfuktere i forskjellige størrelser. Jeg har her to stykker. Det er Storm Elite, den røde her, og så er det Storm Pro, den gule her. Dette er luftavfuktere som er bygget i hardplast. Kassa her er plastikk. Det er ikke en billig løsning. Plastikk er faktisk veldig fornuftig. Den er veldig solid, veldig lett å holde rein. Den tåler juling, og skulle du få noen rifter eller sår i den, så er det enkelt å holde ordentlig. Den er også enkel å bruke. Du har et solid bærehåndtak her. Ja, ikke bærehåndtak, du skal ikke bære den rundt, men du har et håndtak som du kan trille den enkelt rundt. Store hjul, det er viktig. Slangen henger pent her, så du kan pumpe vannet ut til et avløp. Du har på toppen her betjeningsdisplay. Her setter du den luftfuktigheten du ønsker. Her justerer du maskinen. Du kan justere pumpa. Du kan gjøre det du trenger for å bruke maskinen. Vil du rense luftfiltret? Det er veldig viktig, og da skal det være enkelt. Løft opp her. Vipp filtret ned. Dra det ut til siden. Støvsugere, blås det rent. Sett det inn igjen. Enkelt og greit. Ikke noe fikling. Det sitter godt, men likevel lett å få ut. Vil du blåse maskinen rein innvendig? Ta av hempa her. Samme på den siden. Og lett og elegant. Løft opp lokket. Enklere enn det blir det ikke. Nå kommer du til alle delene. Jeg skal vippe den litt bakover, så ser du. Her oppe har du vifta. Her har du kjøleregisteret. Her nede har du pumpa. Lett å komme til. Lett å holde rent. Lett å reparere hvis det skulle være nødvendig. Sett den sammen igjen, og sett på låsen, så er du klar til bruk. Arida Storm-serien, kompressorbaserte luftavfuktere, for byggeplass, for lager, for skadesanering, alle steder hvor du trenger å holde det tørt. Dette her, det er bra saker. Kjøp den hos din lokale byggeforretning, og få den beste servicen derfra.